Bianca Zeus. One step at a time. Det er en verdi jeg har tatt før jeg gikk ut på den kjøreturen min. Disse to jentene har danset sammen i 10 år. De danser en blanding av moderne, klassisk, hiphop og jazz. Dansen de skal danse med har de laget selv. Og som jeg sa, for de som ikke husker hvordan det var å være ungdom, så får vi en liten påminnelse på det nå. For dansen de skal danse illustrerer livet fra vi var barn til vi blir voksne. Med blant annet ungdomsopprøret, og det får vi se i form av en rap. Takk godt imot Lina og Karoline!